Hei, jeg skal snakke om kloning. Unnskyld. Hva er kloning? To varianter av kloning. Etikk og lovgivning, og så skal jeg gi skildre. Så hva er kloning? Kloning er å skape, velge ut, eller på en annen måte fremskaffe en populasjon av identiske molekyler, for eksempel et gen eller annen type DNA-fragment, og identiske celler, for eksempel produsentceller, for et bestemt antistoff, eller identiske individer. For molekyler betyr identiske at de har nøyaktig samme kjemiske oppbygning. For celler, eller frøcellene, individer, betyr det at de er arvemessig identiske. Det finnes to varianter av kloning. Disse variantene kalles terapeutisk kloning og reproduktiv kloning. Reproduktiv kloning er prosessen hvor man lager et nytt avkom som får samme arvestoff som et annet. Og terapeutisk kloning er prosessen hvor målet ikke er å lage et nytt individ, men å lage celler. Jeg skal fordype meg om reproduktiv kloning. Reproduktiv kloning bruker somatiske cellekjerneoverføring til å skape dyr som er genetiske helt like. En cellekjerne fra et voksent individ settes inn i en eggcelle som har fått fjernet sin kjerne. Hvis dette begynner å dele seg, normalt kan det settes inn i livmoren til en surrogatmor. Så jeg skal snakke om det som de har gjort i Kina. Så i Kina har forskere lykkes med å klone frem to små apeunge. Hvordan gikk forskerne frem, og kan kloning nå også gjøres på mennesker? Så de kinesiske forskerne startet kloning av makakeape, slik som det har blitt gjort tidligere for andre arter. Ved å hente ut kjernen fra en celle og overføre den til en kjerneløs eggcelle. Men så har de gjort noe nytt ved å manipulere hvilke gener som er aktive. I det tidligere første anlegget har de fått cellene til å dele seg slik de skal, og dermed komme over den første kritiske fasen i utviklingen. Det første forskerne gjorde var å tilsette et enzym som fjerner kjemiske grupper på arvematerialet, såkalt metylgruppe. Så disse metylgruppene får DNA til å pakke seg tett sammen, og genene blir slått helt av. Så ved å fjerne disse metylgruppene i det bitte lille første anlegget, som på dette stadiet bare består av en celle, ble viktige gener som er i embryoutviklingen aktivert. Så enzym som fjerner metylgruppene, sparker også i gang hele celledelingen ved at andre enzym som er med i celledelingen rekrutteres. Forskerne gjorde en lure ting til ved samtidig stoppe et annet enzym som slår av genet. Ble mange gener aktive i de små embryoene. Inaktivering av gener er spesielt viktig akkurat de første dagene etter befruktning. Embryoet består da av umodne stamceller som skal utvikle seg til alle kroppens over 200 celletyper, som nerveceller, hjerteceller og hudceller. For at denne prosessen skal gå korrekt for seg, må de riktige genene i hver enkelt celletype slås av og på i et bestemt mønster. Så dette klonende embryoet ble så satt inn i livmoren til en surrogatmor, en makakeape. Der utviklet embryoet seg til et første
Målet var å ende opp med en leverdyktig makakeapp-baby. Men resultatet fra forsket i Kina ble to klonede små appunge som har de samme genene. De er derfor akkurat så like som en egen tvilling. Så folk har spurt seg selv om det er etisk riktig eller feil å klone mennesker. Men jeg skal snakke om lovgivning i Norge. Så i Norge er kloning strengt ved lov, og det er ikke lovlig å klone vilvet dyr eller kreftdyr. Så det er ikke lov å klone mennesker, eller de er litt uenige om kloning av stamceller også. Så folk spør seg selv også at om snart vil metodene om å klone mennesker bli mulig etter det forskerne sier. Og det er spørsmålet om det er etisk riktig å klone mennesker eller ikke. Så med mine meninger, kloning av mennesker bryter tanken på at hver person er unik og har et eget menneskets verd. Så jeg mener kloning av mennesker har ingen praktiske eller medisinske fordeler og er derfor unødvendig. Så jeg synes kloning av mennesker er etiske feil i forhold til menneskets barn. Tusen takk.